Lage en sånn soft spoken video, så jeg skal prøve å gjøre det. Egentlig så skulle jeg lage sånn tapping around in my house, altså på leiligheten min, in my house. Men det ble ikke noe av. Jeg rakk det ikke, rett og slett, men jeg skal få det til. Det er en ting jeg har lyst til å komme med informasjon til dere. Foretrekker dere hvisking, eller foretrekker dere sånn det softspoken? Jeg er veldig dårlig på sånn softspoken, føler jeg. Det blir litt sånn der, hva skal vi si, sånn cranky lyd, sånn, ja. Men jeg skal snakke litt sånn, litt sånn blanding, tror jeg. Litt hvisk og litt sånn lavere. Uansett, informasjon. Jeg har bestilt en ny mikrofon som jeg kan koble til telefonen min, sånn at jeg kan sitte i stua for eksempel og ta på ASMR-videoer. Den er billig. Den koster 500 kroner eller noe sånt på Amazon. Men jeg har sett flere bruke den når de visker, spesifikt visker og tepper og hele pakka. Og jeg synes den lyden er så sykt bra. En sånn typisk viskemikrofon, skikkelig crispy. Den heter Feel Good eller noe sånt. Nei, Gud heter den. Nei, Feel Good er treningssenter, det. Den heter, jeg husker ikke hva den heter, men uansett, jeg har bestilt ny mic. Da blir det mye lettere. Da tror jeg skal bruke iPaden eller telefon. Så sitter jeg i stua og lignende. Den er ikke så stor, den mikrofonen heller. Så kan jeg ta den med rundt, og så kan jeg for eksempel koble den til GoPro eller til telefonen. Og så hvis jeg fester telefonen et sted da, så for eksempel si på bryst eller magen eller whatever, så kan jeg bruke den til teppe rundt i leiligheten. Jeg synes mikrofonen er sykt nice. Så dere får egentlig bare si litt om hva dere synes når den kommer da, den mikrofonen. Den kostet 600 kroner på Amazon. Jeg bestilte den hovedsakelig for å slippe å sitte ved PC-en, og dere skal få all det støyet fra PC-en, og fordi det blir mye lettere å liksom bare laste det opp på telefonen og direkte over til YouTube da, og så kan jeg bare laste opp videoene mine. Jeg kommer ikke til å redigere det med mindre det skjer noe sånn skikkelig bråk eller noe sånt da, det vet jo dere, og da redigerer jeg dem. Så blir det mye lettere, så sparer jeg masse mer tid enn å sitte her og være redd for at jeg tuller det til. Men selvfølgelig, jeg skal jo lage noen videoer fra PC-en der vi spiller eller gjør noe lignende. Det kommer litt an på hva dere vil. Uansett, i dag så tenkte jeg at vi skulle se litt på Wish. Jeg har ikke vært på Wish og bestilt på 1,5 år. Så jeg tenkte jeg skulle sjekke hva man finner her da, av ting. Litt fordi jeg så en annen video, så ble jeg litt sånn, jeg har lyst til å se hva som finnes på Wish. Så en annen ting da, som jeg skulle informere om, er at jeg har sånn halvveis planlagt å lage en julekalender, en små julekalender. Der for eksempel 1. desember er 1 minutt, 2. desember er 2 minutter, 3. desember er 3, 4 er 4, og så oppover sånn frem til 24 da, som er da 24 minutter. Jeg synes egentlig det ene egentlig ikke er så dum. Men dere må si hva det ligger. Jeg skal bytte på mellom sånn, jeg klarer ikke softspoken, men viske litt og ja, snakke litt sånn rolig. Ja. Så jeg håper dere liker den andre mikken som kommer. Det må dere si ifra om. Og uansett så kommer jeg nok til å bruke den for å unngå mest mulig bakgrunnsstøy. For dere hører veldig mye PC-en her og veldig mye PC-en i løten. Nei, horten også. Når jeg bruker mikrofonen sånn som jeg gjør nå. Ja. Jeg har litt lyst til å bare se om det er noen ting jeg kan bestille her. Nå er det jo liksom, nå nærmer det seg jul. Kanskje vi kan finne noe pent. Nå er det jo som oftest veldig dyr frakt da, på det greiene her, så som det står liksom 34 kroner for frakt, og så koster 33, men den her var sykt fin. Hvis du faktisk får sånn bind eller sånn bånd der som lyser,
ASMR-video min. Og det gir meg så shit low tingles, for den liksom nesten litt sånn litt lo-fi, men samtidig så crispy lyd. Og jeg synes faktisk helt ærlig at Blue Yeti blir for bra. Men vi får se. Jeg håper dere liker det. Det er sånn at jeg ikke har bortkastet penger. Jeg kjøper det tross alt for å lage ASMR-videoer. Så det 600 kroner egentlig kunne jeg bare gjort på. Ja, ikke sant? Jeg lager jo ikke ASMR-videoer så ofte. Men jeg skal prøve å bli flinkere, og jeg tror det blir mer motiverende for meg å kunne sette meg i stua og lage en ASMR-video med denne mikrofonen uten å liksom få alt bakgrunnsstøy, uten å være avhengig av at kjæresten ikke er på samme rom som meg, for han kan bare sitte og spille på PC-en min og sånne ting da. Jeg tror det kan bli veldig bra. Sånn der har jeg kjøpt faktisk, men jeg har ikke testet den. Jeg skulle egentlig lage en video at jeg brukte sånne 30 dager. Men jeg har ikke gjort det. Har dere begynt å kjøpe julegaver der, eller? Jeg har kjøpt litt grann julegaver, men jeg har ikke kjøpt sånn ekstremt mye. Jeg har kjøpt sånn 5 julegaver, så jeg mangler vel kanskje sånn. Jeg vet ikke helt det. Jeg mangler en god del. Jeg kjøper jo til nesten hele familien min. Så det blir en del gaver. Det her er smart. Det der er vurdert mange ganger. Ja, det har jeg fortsatt kjøpt. Jeg har kjøpt noen set. Sånn julegodteri-set, så du kan lage julegodteri så lenge du bare kjøper sukker selv. Med alle ingrediensene du trenger. Det blir nice. Det tenkte jeg at jeg skulle kjøpe og lage video av. Men det meste jeg lager, kjøper videoer er jo til hovedkanalen. Det er jo fordi jeg basically tjener penger, altså jeg lever jo av YouTube og Twitch og sosiale medier. Jeg tjener kanskje 200 kroner på ASMR-kanalen i måneden. Jeg tjente faktisk 200 kroner i måneden. Jeg la ut nesten video hver eneste dag. Jeg droppet etter hvert. Så jeg prioriterer selvfølgelig den kanalen. Jeg tjener mest penger på den jeg lever av det. Men jeg har veldig lyst til å få til en video i uka her, og det er jo egentlig ikke så vanskelig å bruke 5 minutter på å lage en video eller litt sånn. Så jeg vet ikke. Men jeg har vurdert tanken, men jeg synes det liksom er litt sånn litt kleint også, men jeg har vurdert tanken å starte sånn type customs-videoer, sånn at du kan paye 50 kroner da, for eksempel, for en 10 minutter lang video, sånn du ønsker å ha den custom, å gud, nå kom det sånne greier vi ikke kan ta, sånn customs-video som du ønsker, og som du vil ha videoen din da. Jeg tenkte tanken, men så ble jeg litt sånn, jeg føler så jævla sleipt å mase på folk om å liksom kjøpe customs-videoer. Men vi får se. Det finnes jo noe som heter supertak under videoen her, eller supertak da. Sånn at hvis dere ønsker å støtte den kanalen her, og ønsker at jeg skal lage mer content i form av noe som koster penger da, for eksempel, eller noe dere ønsker at jeg skal unboxe, eller noe sånt som jeg ikke gjør på andre kanalen, så går det an. Og bidra med en tier eller noe, men hør på meg liksom, listen to me, det er ikke must det helt tatt. Jeg har lyst til å lage videoer, og jeg har lyst til å prøve å få det til, men så lenge jeg liksom ikke er avhengig å være på den kanalen her, så blir det litt sånn at den blir glemt litt sånn i bakgrunnen da. Men jeg prøver så godt jeg kan, den her var egentlig litt søt, jeg så det sånn, for sånne ender. Ikke at jeg bryr meg om ender, jeg har faktisk kjøpt meg julekalender, har dere julekalender? Hva skal dere ha? Jeg skal ha en te-kalender, faktisk. Vet du hva? Jeg skal være helt ærlig, og jeg synes at visking er mye bedre enn softspoking. Jeg føler at det blir mye mer sånn yes, på en måte, fordi jeg klarer. Oi, hva er det her for noe? Den var stille. Da har jeg bare en liten boks. Å, herregud, 221 kroner for den lille boksen der. Hell no. Ikke faen. Det var masse cola på rur. Men jeg har lyst på flere juleting. Liksom, kan dere ikke komme med noe bra? Og de var jækla søte. Jeg så det var noen som bare gikk forbi vinduet og skvatt litt. De er også dritt søte. De der har jeg faktisk sjekket på før. De er kjempesøte. Gaffel og kniver eller noe sånt. Det er ikke sikkert det er så jævla bra kvalitet på det da. Men kanskje jeg skal kjøpe en sånn med skje. Gold mix fork. Spoonbox. Gold spoonbox. Jeg tror det var silver spoonbox. Silver mix spoon. Silver mix spoonbox. Hva er forskjell?
Hund og smuggspornboks. Ok. Kan jeg gå opp på ren og se? Jeg har lyst på... Ja, der er gold. Jeg synes gold er gult. Der, ja. Se så jævlig søt. Det her må jo være mixboks. Tenk på det på julaften, eller nærmere jul å bruke de, og... Det var dritsøt. Allow them just like the picture. Great quality item and exactly as described. Jotta vina. Mio hermosumi enchanto. Jeg vet ikke hva det betyr. They were for a person, so I was a bit disappointed that they didn't come in a box as it showed on in the picture. But I will recommend them. They are nice. Koster jævla mye, sånn 48 kroner shipping. Jeg legger den fortsatt i handlekurven. En sånn liten wish haul. Trenger ikke være sånn big deal, men en liten wish haul. Er det øretopper? Altså, søte. Men jeg har utvidelser i ørene mine, så jeg kan ikke. Men sånn liten wish haul, det tror jeg er bra. Bitteliten, men vi må bestille nå, eller så får vi ikke dem før langt ut i helvete, for å si det slik. Hva er det vi skal søke, tror jeg? Christmas decoration. Nei, julenissen med lyset kjøkket. Sånne der jeg kjøpt fra Vish, og de har jeg faktisk enda, og jeg brukte med juledyr. Jeg tror jula i år blir jævlig rar. Det er jo første jula uten Robert Stefan vår. Han døde jo av ALS. Det har faktisk ikke sagt til noen at han døde av ALS. Jeg har bare sagt at han døde. Uforventet, vi visste ikke at han hadde det en gang i mars. Nå skal ikke det temaet gå, det blir jævlig trist da, fordi jeg er jævlig trist. Han var sammen med mamma i 15 år, liksom. Han var ekstra faren min, eller stefaren min i 15 år. Pappa døde jo året etter mamma ble sammen med Robert. Så liksom, når pappa døde, så tok på en måte Robert over den pappa-figuren da. Så det er jævlig trist, ass. Livet er noe trist noen ganger. Helt ærlig. Og så søt. Er de faktisk bra, de her, da? For da kunne jeg tatt vare på det. Jeg tror ikke de er så bra. Jeg ser for meg kvaliteten her. Jeg er løst å komme til å brenne det. Hva tenker dere? Jeg har lyst på flere ting. Å, men de var så sykt søte. Christmas decoration. Kanskje vi skal søke det. Decoration. Det kommer opp med en gang. Den har sikkert hørt å snakke. Hvis vi kjøper sånne ting, sånn. Som ligger her nå da, men fra Vish som vi kan use in a video Christmas tree decoration firekjøpt, nothing jo. Jeg har lyst på julesokk i år, jeg håper mamma fyller opp julesokken min i år, det skal jeg si til henne, det skal jeg si, mamma i år så fortjener jeg julesokk. Jeg har faktisk kjøpt julekalender til mamma, kostet 350 kroner eller noe sånt, sånn der ord, kloke ord ish, liksom for å gi litt av sånn motivation. Det her var jævlig søte. Det er da sånn hengende på soverommet. Gud, er det en egen linke? 3,5 meter? Nei, er det det? Flerfarget, varm hvit. Hva tenker dere? Jeg tenker egentlig flerfarget, men varm hvit var så dritsøt. Varm hvit er kanskje litt mer julish. Og så er det så svær linke. Jeg kan henge den på gamingrommet. For eksempel, men det koster faen solo eller felta comprare eller adaptor PRL dam akkepeiling S Elisabeth boy gud ei, jeg vet ikke helt den var litt søt da men jeg synes faktisk jeg tror nesten jeg hadde gått for gul farvet gul, nei kanskje sånn her. Det var dritsøte. Den her gud hadde passet hengt i det store vinduet. Det er 3,5 meter stor vindu her i stua. Faen meg nesten 2 meter langt. Nei, det der hadde vært bedre. Ok, hvis vi tar varm. Oi, varm hvit. Jeg trodde det var gul, vet du faen. Jeg sa gul. Oi, herregud, de tre produktene ble som 400 kroner på grunn av frakten, liksom. Helt sykt det begynner å bli. Vet du hva? Vi går faktisk bare over til AliExpress, vi. AliExpress
special.